Gudak, jy het 'n pafel o kom van Krakow. Jy o familie waar alene po Norge. Ja, kan sê, jy was net sterk. Jy kan sê 4 oor. Nou jy skal sing a visa. Rallar visa jy trordenar. Tenk oor. Rall, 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 rall. Norge en deilige land. Så jeg har laget jordbærsang til deg alle. Du spiller? Her på Norge og plukker jordbær. Masse jordbær, store jordbær. Hele slekta mi plukker jordbær. Stor og små, de plukker nå. Og bestefar gammel og grå, og sti på blikken og roken også, men passer fint til å fokle skremsel, og passer stygg til å passe på. Ja. Jeg har to jobber. Jeg har en jobb for sminking, og en jobb for sparing. Og pengene jeg tjener på sminking, jeg setter inn på Norges bank. Jeg har norske vits. Hvorfor kan ikke jeg sminke når Norges bank? Nå jeg synger på andre versen og masse penger på Norge. Her på Norge du liker penger, masse penger. I jordbærsenga, hele Norge bare penger. Tusen takk, og aldri blakk. Og takk for arbeid, og takk og takk. Og takk og god for jeg på lag. Og takk for billig å bo på fjosen. Og takk for lånet av reine frakk. Det var ikke fjor, jeg tror. Men kanskje forrige fjorden vi var, her vi være hos veldig snille jordbærbonde. Han bor rett oppi hagen, rett oppi hagen der. Jeg kjører med min gamle bil fra Polen og til Joa. Jeg plukker jordbær dag og natt for en så hette Goa. Sesongen fra mars til mai, og etterpå så reiser jeg. Da tar jeg hatten på min frakk. For jeg en ekte polak. Den jordbærbonde han sa til meg, her har dere 300 kroner ekstra å rota med. Den penger jeg har ennå. For jeg vet ikke hvordan man rota. Tror dere vi reiser hjem når vi plukker vår siste plukken? Det tror ikke jeg også. For det masse av fjusevegger å henge oss oppi etterpå. Så vi henger på maling til oktober. Men så plutselig den haust. Og da vi samler hele familien i lite trång Toyota vagina og kjører til Krakow. Da vi være lite triste og synge på siste versen, som sånn. Her på Norge så det jordbær, og alle nordbær å være jordnær. De har lært oss så mye bra om det å gi og ikke ta. Men nordmann utbrent, det kan jeg se. Men ingen hjelp, de bare brenner ned. Men jeg lege og har fri på natta, så jeg kan sikkert hjelpe til på det.